Kom igjen! Kjør på! Der ja, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Skikkelig! Eksplosivt! Kom igjen! Fortsett! Skikkelig med føttene! Kom igjen! Jo mer beina du bruker, jo mer sparer du krefter. Ja, bra! Kjør på, kjør på, kjør på! Kom igjen! Og bruk beina! Bruk føttene, kom an! Ja, bra! En til! En til, kom igjen! Opp, opp, opp! Bra! Kom igjen! Aldri gi deg! Opp, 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 opp! Kjør på, Amen! 5, 4, 3, 2, 1!